Markus lurer på om han skal begynne å trappe ned litt på seerne sine og skal ha... Hva er det du kalte det? What's in my backpack? What's in my backpack? Her er mitt penal. Her har vi en passing. Hei folkens, jeg tenkte at jeg skulle vlogge i dag. Fordi jeg er så jævlig gira på å bare prøve ut en ny kamera og sjekke hvordan det fungerer og så videre. Veldig trøtt i trinn i dag nå. Men jeg får ikke zoomen til å funke. Why does you not work? Hva faen da? Ja, rommet mitt er jo umulig å holde ryddig, så ja, det får bare være. Og jeg fikk ikke zoomen til å funke, så det får bare være det også. Men i hvert fall, jeg tenkte at jeg skulle vlogge litt, fordi det klør i fingret til å prøve vloggkamera. Jeg skal vlogge til helgen, fordi da skal jeg på Pride. Så da blir det sånn rølpefylla og vlogg som det var i fjor. Fjar! Jeg og Markus, vi skal... spise frokost. Jeg ble litt spontan i sted og bare, skal du være med ut og spise litt frokost på bakeri eller noe? Han bare, ja! Senere i dag så skal vi på poolparty hos Silje Jaren. Hun er så søt, og jeg har aldri hilset på henne før, så det blir hyggelig å se hvordan hun er. In real life, fy faen hvor støg man er når man akkurat åpner. Det er jævlig uvant å vlogge med det kameraet her, fordi jeg vant til fisheye, at jeg kan holde kameraet her, og så får jeg med meg alt som skjer rundt meg, men det gjør jeg ikke nå. I går så satt jeg og Markus på rommet og suste i sånn 2 timer i natt. I går i natt. Og jeg har kjøpt meg rød hårfarge. Men jeg fikk litt angst for det, sånn at jeg tror det kommer til å ta veldig lang tid før jeg farger det rødt. Folk klikker, vet du. De må ikke gjøre det, jeg liker det grått. Så tenker jeg sånn, jeg driter jo hva du liker. Jeg gjør det fordi jeg selv vil gjøre det, liksom. Så shut the fuck up, hvem er du? Nei, jeg kan jo prøve å være litt hyggelig da. Sorry. Er du klar? Jeg er klar, som en egg. Klar som en egg! Let's go! Let's go! Hvorfor gjør du sånn? Hvorfor har du fått for deg å gjøre sånn? Jeg vet ikke, det er du som har lært meg det. Hva da, dab? Jeg har aldri dabba. Du har dabba masse. Hva snakker du om? På fylla. Nei, nå gir du deg, ja. Nei. Du må ha fått det fra helga når vi var med Herman. Veteran, han er dabbe-veteran. Har du penger? Ja. Nei, jeg tenkte du skulle få lov til å spandere på meg. Ja, det var derfor jeg spurte om du hadde noe penger, fordi det er uaktuelt. Da låser jeg. Nei, vi betaler ikke strømmen, så du trenger ikke skru av lyset. Men jeg vet ikke hvor nærmeste bakeri er, da. Det vet ikke jeg. Men da går vi på oppdagelsesvei. Ja, altså det føles ut som vi er i syden, som Markus sier. Det er sånn, alle restaurantene er sånn... oppover hele Karl Johan, og så er det så glovarmt, selv om ikke sola steiker på. Det blir deilig med poolparty etterpå. Se så koselig det er i Oslo Pride! Gleder du deg til Fair Pride i morgen? Ja, det blir koselig. Ja. Det er det her jeg vil ha. Oi, jeg tror det var pannekaker. Stupid! Jeg og Markus skal prøve å få tak i en sånn her buss etterpå. Det har vært så kult å sitte på. Vi skulle egentlig bare ha frokost, men jeg og Markus er så jævlig glad i å bruke penger, så nå er vi på shopping. Hei, Sara. Omsider så kom vi oss hjem. Hva er planene nå? Nå skal vi... Ja, vi skulle egentlig lage video da, jeg og kompisene, og Nelly skulle hjelpe oss, men han meldte avbud. Så nå har vi 3 timer til gode. Så hva tenker du, Nelly? Sove. Sove. Sjekk her, lysene er så varme fordi at sola er så varm. No shit da. Så de er litt helt bøyd. Det høres jo mer ut som de oppdriver og borrer eller noe sånt da. Jeg synes det hørtes ut som det var sånn. Nei, men i faen. Da tenkte jeg at jeg skulle... bare legge meg ned litt her, fordi jeg er så... Nei, jeg er ikke trøtt, men det er bare at... hvis jeg gjør noe en dag, og så har jeg liksom planer... også på... kvelden, så må jeg alltid sove mellom de planene, eller så blir jeg helt ferdig. Men, det jeg tenkte å si, er at... jeg sliter jo sykt mye med å sove for tiden. Eller egentlig det siste året, så jeg har slitt skikkelig med å sove. Men en ting som jeg har prøvd som funker skikkelig bra for meg, og som jeg tenkte jeg kunne gi liksom, dere som sliter med å sove, jeg kan gi dere litt tips, og det er å virkelig bruke ASMR, som er på YouTube. Skriv ASMR, sleep for eksempel. Fordi hjernen din blir så sykt trigget, og man slapper så sykt av, og hjertet bare slår down, og det blir så rolig. Og jeg sov faktisk igjennom hele natten uten å våkne neste gang, og det er jeg pleier å våkne hver natt, liksom.
Det var så sykt digg å bare våkne utvilt og in the mood, liksom. Altså, det er så koselig inne på det rommet her. Jeg elsker... Nå er det veldig rotet der, da. Da har Torne Rose fått sove litt, og det var veldig deilig. Byttet ringer til et par mindre, så det så litt bedre. Så nå skal vi kjøpe grillmat. Yes. Men jeg vet ikke helt hva jeg vil ha enda. Jeg er veldig glad i sånne her koteletter og shit når jeg griller, men det er så jævlig stress. Ja. Så jeg går alltid for pølser. Men det er digg å ha burger og liksom, men da må vi kjøpe noe ost, salat og brød. Ja, det er så sykt mye sånn tilleggsgreier, og det gidder jeg ikke. Mmm, blir digg. Nå trenger jeg ikke gjerne noe mer, eller? Nei, jeg må ha sprøsig gløk. Ja, jo, den vil jeg gjerne. Ikke fokusere på den, your ugly ass bitch. Så er det noen som lurer på hva man bruker mannfolk til? Det bruker man mannfolk til. Do you ever feel like a plastic bag? Ruter, dere skylder meg 3 kalde øl. Dette her går ikke an. Dette betaler vi over 700 kroner i måneden for. At det er forsinkelse. Gi meg en sånn. Noen burde kjøpe nye sko. Til å bekrefte det, så de kan finne oss på bevis. Og Nelly er kjempesøt i virkeligheten, så alle fans som henger seg opp i henne, dere har grunn til å gjøre det. Ja, det har dere. Nelly er bare snill. Ja, men det er enda bedre live enn det der i virkeligheten, ok? Hallo! Hilsen oss! For skittig kvalitet her plutselig, men minnekortet mitt er fullt, så jeg måtte ta slutten her på mobilen. Nå skal jeg i hvert fall se på den nye serien som jeg begynte på, The 100, så tusen takk til dere som har anbefalt meg det. Så nå sitter jeg her med mine gode lys og ser på Netflix, og jeg har kjøpt meg calzone på Deli, og så sitter jeg her med en iskald cola, så nå skal jeg kose meg. Markus gikk videre ut på byen, mens jeg bare sånn... Jeg er så jævlig sliten, det har vært en så lang dag. Så det er sånn, liksom, hvis jeg skal på byen og kose meg, så er jeg nødt til å på en måte ikke ha noe å gjøre hele dagen før jeg drar på byen, ellers så orker jeg ikke, for jeg blir så fort sliten. Men jeg håper dere likte vloggen. Jeg kommer til å vlogge på lørdag. Den her kommer jo ut fredag, eller lørdag. Jeg får se. Men jeg skal jo vlogge denne helgen her, sånn at det kommer ut en vlogg til straks. Yes, men jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, husk en tommel opp, og snakkes vi igjen om et par dager. Mwah!